bare kjøre da. Nå, her er det klart. Ja da, må jeg zoome? Jeg vet ikke. Svara akkurat nå. Dette her kastet. Det er det her vi har laget før. Hvis vi må på det her. Det blir ikke noe. Jeg liker gjerne det nøttet her og nå. Det er best. Og jeg viser det. Ja. Dagens første metal-hit, det. Hvor kikk han? Høyre. Nå på ene siden. Ja da, Henrik! Å, fy faen. Her er snakken igel, da. Sikkel 2. Å, ja. Du kan... Å, ja da. Å, ja da. Er den litt for understadig? Nei, det tror jeg ikke, ja. Nydelig, Klaas. Da har du startet i dag også. Yay! Jeg er i gang! Velkommen, Nessie. Kjør på. Midt på treet. Det var midt på treet. Ja, midt på. Er det der det kommer, da? Nei, så er det kort! Åh, var riktig inn, ja!
Burn and burn. Klar. Yes. Har også skaffet meg minus 1, så jeg kan ta en bogey og bare dra herfra. Det som stopper. Nei! Jeg tror ikke det. Nei, den gjorde ikke det. Oh, ja da. Det er klart. Det her er ikke kastet mitt, altså. Det er det du må gjøre. Ja. Faen og ho. Motherfucker. Ja. Pent. Veldig pent, veldig pent. Kjempefint. Det ser bra ut den, vei. Ikke svært som med Henrik, at M-Highs er egentlig litt et kast jeg er spesielt god på. Nice. M-Highs er jo så vanskelig. Du sa det forrige, jeg bare glemte at du sa det. Går den akkurat? Tror du det er kjempe der? Ja, nydelig. Takk. Takk.
på venstre da, så jeg kommer. Ja. Nei, men det får bare være. Ja da. Wow. Og litt mer assist. Stopp. Hvor ble den av? Tidlig på lobben, tror jeg. Ja. Er lov å pitche. Ja. Bare... Det er en pitch. Det er jo sjelden Halo Destroyer er pitching. Det er sånn jeg til meg selv. Kanskje godt tibbel, men... Her er det? Ja. Åh, det var så tett. Det er et perfekt kast, da. Jeg hadde den i tørnet akkurat før tre, så er det nydelig, men... Den er god. Og ser du fairway nå? Ja. Nei. Jeg tok en 6er her på ukeskåpen. Nei, jeg trapp noe. Fuck! Det så helt nydelig ut. Nei, jeg trodde jeg var igjennom, jeg. Men... Og du driter jo at det er et langt kast. For det ser jo ut som om du bare er fullstendig fisper nå. Så det var jo langt. Thank you.
Den er god! En bleina? Jeg må stille noe spørsmål. Norges største humle. Humle? Han var jo gudiger og den da. Nature appreciation moment. Jeg skal jo ikke ligge så langt unna. Bedre forsøk på andre gull. Fugler der.